Du er velkommen hit. Tusen hjertelig takk. Herlig lue. Like måte fin dress. Ja, ja, jeg pynter meg så godt jeg kan. Hvordan har du dem da? Er det helt fantastisk. Mye jobb og synging og er det kjempebra. Du lever drømmen. Ja. Og det er vel fortjent, for du har jo... Det som er med deg, tenker jeg, det er at du... du virker så utrolig proff på scenen. Altså, det er så veldig tight. Har du nerver? Jeg har veldig mye nerver. Jeg er den som skjelver mest før jeg skal opp på scenen. Du er det, ja? Ja. Hvordan arter det seg bak? Jeg skjelver, og alle kommer og roer meg ned imot. Ha det helt med ro. Jeg blir som en... Jeg vet ikke. En robot som rister i løn. Men det skjer jo noe. Der er den latteren. Jeg elsker den latteren. Det verdens beste latter. Men jeg skjelver skikkelig, og så begynner jeg å dirre og helt sånn. Så tar jeg en skikkelig sånn dyp pust, og så tenker jeg... Mo, det her er livet ditt, ditt lidenskap. Du skal synge og bare glede andre, bare stå på. Og så det som er viktig for meg er at jeg smelter i ett med sangen og scenen. Så bare kjører jeg på. Mm. Det er rart, for det er akkurat det samme jeg sier til meg selv, før jeg skal lage show. Men hva har vært det tøffeste øyeblikket for deg så langt i X-faktor? Det var når man mister noen man har blitt skikkelig glad i, fordi alle vi deltakerne har blitt som søsken der, og vi har så stor respekt for hverandre, vi støtter hverandre hele tiden. Og når man mister noen man har blitt så glad i, er det veldig tøft. Og en av de andre tøffeste greiene var at på første audition-runda, når jeg måtte kjempe og stå på. Det tror jeg faktisk vi har noen bilder av her. Du gikk på 33 hele tiden da, og jeg mistenker hvorfor du gjorde det. Det er for at når du skal gå på det visse tone, tror jeg ikke det er stemmen til å bære det. For hadde du hatt det på det viste, jeg har stemmen til å gjøre det. Jeg tror ikke noe på det. Jeg har det. Du har innpakningen, du har den dype tonen, men du har ikke der oppe for at du viste det. Ikke nærheten. Jeg har det. Jeg har hørt det før, jeg vet ikke å ha det. Jeg har det. Jeg har øvd ett år for deg, faktisk. Og hvorfor viser du det ikke da? Fordi jeg kan bevise det hvis du gir meg sansen. Ok, vis det nå. Skal jeg synge en annen sang? Kom igjen, vis det nå. Det der, vet du. Det der forteller et eller annet, fordi han er i ferd med å kitte deg rett ut. Og det, hvis han tenker på hvordan du sitter nå, så er han nok glad for at han ikke gjorde det. Men du skaffer deg selv... Det er en ny sjanse på ren, skjær entusiasme og guts. Hva sier det om deg? Det er at man må bare stå på og kjempe. Fordi i en ung alder så har jeg alltid hatt en mor ved siden av meg, som er en sterk kvinne som jeg har veldig stor respekt for. Og det synes jeg er veldig viktig at man har.